Du vet hva som skjer hvis du googler Lufthansa Business Class eller Emirates Business Class. Da kommer du til businessclass.com. Ja. Så jeg mener businessclass.com har en rå verdi I utgangspunktet, men du må fylle det med kvalitet. Da vi tilbake med en ny episode av Impressions, og I dag har vi med oss en helt rå gründer, Jason Eckhoff. Velkommen til oss. Hyggelig, takk for det. Du jo kanskje best kjent tidligere som gründeren av restplass.no, og nå har du også gründet dette her nye selskapet som heter businessclass.com. Kan ikke du fortelle oss, du jo fra Sandefjord, som jo et nydelig sted, nedover mot Sørlandet, ikke helt sør der hvor jeg kommer fra, men halvsør. Det var bestefaren din jernvarehandel. Stemmer. Drev det? Altså han drev jo sånn butikk jernvarehandel hvor du fikk kjøpt alt fra spiker til kasseroller til solsenger og sparkesykler. Ja. You name it liksom, han solgte alt ja. Over tre etasjer midt I byen I Sandefjord og jeg var jo veldig interessert I å jobbe når jeg var liten. Ja. Så jeg fikk meg ekstra jobb allerede som 10-åring. Ja. Og der tror jeg fikk med meg mye av det å være gründer, litt sånn med morsmelka for å si det ja, sånn. Ja. Fordi når jeg gikk rundt der og jobbet for han og sånn, så var det, kom igjen liksom, løp I trappene, det var ikke noe å rusle rundt og gjøre en jobb her. Nei, kom igjen, gi full gass, ja. Ellers så kan du bare glemme å være her. Det var ja. Den beskjeden jeg fikk. Ja. Så det lærte jeg meg. Jeg løpte I trappene, ja. Løpte ned på lager og hentet ting, og sto ute på utsiden der og pushet kasseroller rett og slett. Ja. Og folk skulle deale, og jeg lærte meg litt den der kjøpmannsånden da, ja. Med morsmelka, og det var en fantastisk greie. Så mens venner og kjente var på stranda og solte seg, i helger og ferier, så jobbet jeg stort sett, ja. Og syntes det var veldig gøy å tjene penger. Ja. Og egentlig, jeg gikk I banken hver dag, ja. Med pengene jeg hadde tjent. Jeg krevde å få lønn hver dag, ja. Og gikk I banken. Ja. og syntes det var utrolig morsomt å tjene penger, og egentlig legge egentlig grunnlaget for senere grundevirksomheter da. Ja, for det veldig interessant. Det noe jeg prøver å spørre gründeren som vi har med her, hvor kommer på en måte gründergene fra? For det jo en det å være gründer jo en annen reise enn veldig mange som har vanlig jobb da, uten å snakke ned noen som, noe som helst, men du tar en litt annen vei I livet, som krever litt annet commitment av deg også, sånn som jeg opplever det. Så det interessant at du har fått dette her inn med morsmelka. Så etter du har vært I Sandefjord, da flytter du derfra på et eller annet tidspunkt? Stemmer. Altså jeg hadde jo en... For det første så var det litt morsomt, fordi når jeg studerte jo først I Norge på BI og så på Trondheim Økonomisk Høgskole. Mm. Og mens jeg gjorde det, så startet jeg en av mine første virksomheter, og det var en datingtjeneste. Ja. Som het Vestfoldtreffen. Ja. Vestfoldtreffen, noen som passer for meg. Og det var litt artig, da annonserte jeg hver eneste dag I Samfunnsblad, Tønsbergsblad, Gjengangeren, og ja, det var en avis til, det var fire aviser. Mm. Man hadde annonser hver dag I. Ja. Og så kunne man ringe inn på en sånn der 829-nummer, man betalte 9,72 kr per minutt for å legge inn annonser da. Ja. Dette var før internett. Ja. Så jeg var veldig, veldig tidlig ute. Men med det vi absolutt sier var en seriøs datingtjeneste. Ja. Jeg lykkes veldig bra med den, og fikk jo tilbakemelding med folk som hadde faktisk funnet den store kjærligheten og gifta seg, som følge av den tjenesten. Men så sa jo moren min at Jason, liksom, morsomt det du gjør med Vestfoldtreffen, ja. men nå må du jo bli seriøs, ja. Og du må få en ordentlig utdannelse. Mm. Så da tok veien til Frankrike og studerte 2 år på noen av de beste økonomiske høyskolene I Frankrike. Ja. Ja. I Grenoble og Nantes. Ja. Og da var det jo å lære fransk og sitte der I 90 minutters timer og ikke skjønne bæret til å begynne med. Helt til jeg faktisk ble flytende I fransk og etter hvert fikk man også jobb I Paris. Ja. Og før det så hadde jeg faktisk jobbet også som selger. Mm. Jeg kommer fra virkelig en salgsbakgrunn, ja. Som jeg sier, fra bestefaren min. Absolutt. Men også, jeg solgte noe så rart som en sånn fjøsnisser, ja. Som ble laget på
Gjeving utenfor Kristiansand, og det sånn som står utenfor butikker og lyser opp med en sånn liten sånn, ja, noen ganger bare paraffinlampe, noen ganger bare en sånn stearinlys, ja. Men sånn for å ønske velkommen inn til butikkene da, i juletiden. Mm. Så jeg reiste jo land og strand i Norge og gjorde egentlig veldig bra på det. Ja. Og når jeg var ferdig med den, når jeg da valgte å flytte ut til Frankrike, så var det, startet jeg faktisk et firma i Paris. Ja. Kul. Som solgte fjøsnisser. Ja, helt sprøtt. I Paris? I Paris. Så jeg har vært med på mye, mye rart da. Ja. Ja. Restplass.no. Når er det du grunnlegger det, og hva er det som får deg til å tenke at dette er det, nå skal jeg kline til her med .com, eller .no er det jo det på, stemmer. Men allikevel internett, ja. Business. Ja, for du sier .com, og det var jo .com-bølget på slutten av 90-tallet, ja. Og det kokte jo. Og det var liksom store formuer ble skapt, sikkert ganske kunstig mye av det. Ja. Litt sånn sammenlignbart med krypto, ikke sant, i dagens tider, men det var jo liksom det store internett eksploderte, og alt skulle over på nettet. Og jeg sa at jeg hadde tre jobber på den tiden, og på slutten av 90-tallet, og gjorde det for så vidt greit, men jeg hadde jo et ønske om å bli gründer, ja. om å liksom ta fremtiden i egne hender, og kunne liksom styre min egen hverdag. Det var min drøm, og når jeg så hva som skjedde på internett, så tenkte jeg, her må jeg gjøre noe. Så jeg satt og skrev forretningsplaner hver kveld, ja. Og prøvde å få tak i gode domener, og jeg hadde mange gode domener. Ja. Altså, sertifikat.no, da skulle jeg drive kjøreopplæring på nett. Ja. Ok, så fant jeg ikke helt ut hvordan jeg skulle gjøre det. Så hadde jeg blinddate.no, jeg kom jo fra en litt sånn dating-bakgrunn. Ja. Og så hadde jeg takeaway.no, ja. Så jeg var tidlig ute, kan du si, med å tenke liksom fremover på hva kan funke. Men så var det da dette ene domene med restplass.no, for jeg så jo at reiselivsbransjen var treg, ja. Å komme seg over på nettet. Og når jeg da fant dette navnet, som har et veldig god appell hos folk. Alle vil liksom kjøpe en restplass. Hvis du finner en god restplass, ja. Så er det det du egentlig vil. Og derfor tenkte jeg at dette er en vanvittig god mulighet for meg til å komme inn i en bransje med store muligheter. Ja. Og da valgte jeg å si opp jobben min og starte for meg selv. Og dette var da i januar 2000. Ja. Og da var restplass.no i gang. Ja. Og for å dra dette her i gang, jeg hadde ikke penger, nei. Men ærlig talt innrømme, men da ringte jeg noen venner og kjente, som er gjerne den vanligste liksom, grunder eller kapitalinnhentingen i den første fase, fools, friends and family, som vi sier. Og da ringte jeg litt rundt og sa, liksom, jeg har en idé, vil du investere? Og da klarte jeg faktisk å hente inn 3,5 millioner kroner på en prising på restplass.no som da var 13,5 millioner kroner. Og du sa før denne callen at du gjerne har litt tall på bordet, ja. Så nå får du det. 13,5 millioner kroner var prisingen på restplass.no. Vi var bare en idé. Jeg hadde en liten brosjyre. Ja. Så jeg var såre fornøyd. Jeg hentet inn 3,5 millioner kroner. Og i mars 2000 så hadde jeg kontor på Aker Brygge. Ja. Og dro de hele i gang. Men trengte du mye penger for å starte restplass? Kapitalkrevende? Altså, du kan si, det var jo, vi skulle jo, altså du kan si, på den tiden så var jo en bookingmotor, som de kalte det. Det kostet 5 millioner kroner, da. Oi. Ja, så det var jo, den type tjeneste var ganske dyrt. Altså, sånn er det med all teknologi. Den starter med å være ganske dyrt, og så etter hvert som det utvikles og blir mer allmenn tilgjengelig, så går prisen ned. Ja. Og til nå kan du sikkert få en bookingmotor gratis. Ja. Ikke sant? Men på den tiden så kostet det 5 millioner. Det hadde ikke jeg. Nei. Selv etter å ha hentet inn penger, så hadde jeg fortsatt ikke 5 millioner kroner. Så da, det vi da gjorde var at vi ansatte utviklere, men sa i stedet for å få lønn, så får du eierandeler i selskapet. Ja, sweat equity. Ja. Da er du tidlig ute med det. Ja, jeg var veldig tidlig ute og hadde egentlig ikke noe valg, men klarte å finne gode utviklere som egentlig valgte å bli med på eventyr, og de gjorde også en reise på dette. Jeg tjente jo veldig bra. Ja. Da startet du restplass.no i 2001. Stemmer, 2000. Ja. Sitter på Aker Brygge, og da barker dette her i vei. Yes. Hvordan får du folk til å vite om restplass.no i begynnelsen?
jeg hadde ikke nok penger til å drive med marketing, egentlig, eller med tradisjonell marketing. Mm. Så jeg satt meg ned, og så tenkte jeg, hva er det som er trender nå? Hva skjer? Ja. Hva er de hotte reisemålene? Mm. Og så hadde jeg litt catchy navn med Respas og denne. Ja. Så jeg, og så er jeg liksom litt god med folk, sånn at jeg følte at jeg ringte jo journalister rundt omkring, Aftenposten, VG, Dagblad, og gjerne tok en lunsj. Vi pratet om aktuelle saker, og det endte som regel med at vi fikk veldig mye av sakene våre på trykk, og fikk en kjempeomtale, og ble jo omtalt i alt fra Se og Hør, som jeg sier, til de store avisene hele tiden. Jeg var 20 ganger på frokost-TV som kommentator, så jeg fikk jo veldig mye gratis reklame, som jeg vil si er jo den beste reklamen. Ja, absolutt. Så det var med på å dra i gang hele greiene. Ja, det er jo litt spennende, men det er jo litt, det er ikke sikkert det er så enkelt å kopiere for andre som ikke har din karisma eller tekke med mennesker, kan du si. Men så begynner Restplass å gå, og der begynner å tjene penger på dette her. Ja, vi tjente penger allerede, vi gikk overskudd allerede i 2002, ja. Som var kjempebra. Ja. I 2004, det var en milestone, fordi da kom Aftenposten med en sånn merkevareundersøkelse, som sa at vi var helt på toppen, blant de sterkeste merkevarene i Norge. På fire år? Ja. Og da var vi like kjent som SAS og Starter. Ja. Så det var utrolig gøy da å se, og etter det så fikk jo flere øye opp for Restplass.no, blant annet TV2, som valgte å gå inn på eiersiden. Ja. Og da kjørte vi jo tungt på TV. Mm. Og de pengene vi tjente, kjørte vi ut igjen i marketing, som bare var med på å bygge opp under merkenavnene, og da var det liksom helsider hver helg i de store avisene. Ja. Så det var, så vi gønna på, for å si det rett ut. Vi gønna på. Når topper dette ut, eller hvordan går omsetningen? Ja. Du kan si det som skjedde var at Respas tok av, og vi slo sammen med et annet selskap som et Solfaktor, og da ble vi reisegiganten. Vi fikk en helt rå vekst de første årene. Vi slo oss sammen i 2009, og etablerte oss i Sverige og Danmark. Med forskjellige merkenavn, med forskjellige forretningsmodeller. Så vi var både et reisesøk, vi var en turoperatør, og vi var reisebyrå. Mm. Så vi kombinerte tre store merkenavn i tre land med tre forskjellige forretningsmodeller. Mm. Ganske kompleks virksomhet, kan du godt si. Og vi hadde en helt rå vekst. Vi ble Entrepreneur of the Year i 2013, og da hadde vi slått 28.000 gaseller i en fireårsperiode. Mm. Så det var veldig gøyalt. Men jeg vil jo si, bare for å korte ned historien litt, altså, det var på denne, vi begynte å bli et veldig stort selskap. Vi var 50 ansatte. Mm. Jeg var leder. Jeg følte et lite savn på dette her, og ta beslutninger, sånn som jeg gjorde i startfasen. Ja. Liksom hvor du, ok, du kom på noe lurt, og så gjør du det. Ja. I stedet så var vi blitt et stort selskap, vi satt 10 mennesker rundt i sånne ledelsesmøter, og jeg merket at det som fikk meg til å bli gründer, det var ikke helt til stede, sånn som jeg hadde fra starten av. Og så kom jeg over en fantastisk mulighet. Ja, og det er da businessclass.com. Men grunnen til at jeg kom over den muligheten, det var fordi at jeg i Reisegiganten så forhandlet jeg årsavtaler med flyselskapene. Ja. Og da var det et flyselskap som sa til meg, Turkish Airlines, som sa, Jason, vi gir deg i dag 2% på de flybillettene du selger. Ikke sant? Økonomibilletter. Ja. Hva sier om vi i stedet gir deg 10% provisjon på å selge businessclass-billettene våre? Og da begynte jeg skikkelig å lure, for da sa jeg liksom, ok, vil du gi meg 5 ganger så mye på billetter som koster 5 ganger så mye? Ja. Ikke sant? Da begynte virkelig kalkulatoren å surre opp i hodet mitt. Det er 25 ganger. Ja. Jobben er den samme. Mm. Ikke sant? Og da begynte jeg skikkelig å tenke at, wow, dette er et sinnssykt attraktivt marked. Ja. Så begynte vi å snakke om det på Reiseganten med gutta. Mm. Og så endte dette med at, vet du hva, det passer ikke for Reisegiganten å gå inn i dette markedet.
Men da hadde jeg allerede så den spire i grunnhjertet mitt. Ja. Og jeg begynte da å lete på nett. Liksom. Jeg begynte å sette meg litt inn i dette markedet. Da. Hvem finnes? Hva de store aktørene? Og så gikk jeg ut. Så, ja, nå skal jeg lære av de store. Jeg går inn på businessclass.com. Mm. Det er ikke en spøk. Det var sånn det skjedde. Domene er ikke tatt. Det vil si det er tatt, men det er ikke en nettside der. Mm. Og jeg fikk jo skikkelig sjokk. Ja. Og så liksom, ok, dette må jeg til bunnen si. Mm. Så jeg prøver å få kontakt med eieren, Greg Sokolowski i Chicago, ja. Som etter hvert responderer og sier, Jason, thanks for asking, but it's not for sale. Ja. og mange har prøvd å kjøpe det. Ja. Men han ville ikke selge det, for han ville at det skulle bli en betydningsfull tjeneste som kunne tette noen hull i markedet, så kunne gi folk hjelp til å finne vei i junglen. Mm. Så han var liksom, ok, det er åpenbart, vi var enige at det er åpenbart et behov for en ny tjeneste i markedet, ja. Som ikke finnes, og han ville være co-founder. Mm. Så han reiste faktisk over til Norge etter at vi ble litt kjent, og så diskuterte vi, og så gjorde vi en deal. Mm. Og så kjøpte jeg egentlig businessclass.com. Og for meg så var det en åpenbaring, for meg så var det beste domenet i verden. Og det er det fortsatt. Og mye ga, kan jeg spørre hvor mye du ga for det? Du kan si, når vi gjorde den avtalen, ja. Så lagde vi et dokument som sa at domenet er verdt minst $1 million. Mm. Men jeg har lyst til å egentlig snakke mer om verdens mest verdifulle domene som noen gang er solgt. Vet du hva det er? Nei. Carinsurance.com. Ja. Mm. Og hvorfor er carinsurance.com, hvorfor ble det verdsatt en 500 millioner kroner? Nei, det er veldig high ticket sales på det. Ikke sant? Mm. Og fordi du heter det folk søker på. Ja. Ikke sant? Car insurance. Når du skal ha car insurance, hva søker du på da? Du søker på car insurance. Mm. Og det er fantastisk, så det tror jeg er grunnen til at det liksom, når du heter det folk søker på, så har du et fortrinn. Ja. Og det samme gjelder businessclass.com. Mm. Du vet hva som skjer hvis du googler Lufthansa Business Class eller Emirates Business Class, da kommer du til businessclass.com. Ja. Så jeg mener businessclass.com har en rå verdi i utgangspunktet, men du må fylle det med kvalitet. Ja. Og det er det vi har brukt lang tid på nå. Mm. Jeg gjorde en deal med Greg Sokolowski, som etter hvert har blitt en god venn av meg, og det var et betydelig millionbeløp jeg betalte. Ja. Og han brukte de penger og reiste til Buenos Aires, hvor han nå bor. Ja. Ja, men det, jeg håper han fløy business class ned der. Ja, så det har blitt en win-win, vil jeg si. Ja, det er veldig spennende. Nei, det er litt interessant dette der, hvor mye domener, eller riktige domener, faktisk kan være verd. Ja. Nei, veldig interessant. Så kjøper du da businessclass.com. Du begynner å starte en bedrift rundt dette her, og begynner å bygge den her generatoren, eller ja, programmet da, som skal ligge her. Hvor er det du bygger det? Har du programmerer som fikser dette selv, eller? Du, jeg sitter fra februar 2016. Ja. Det er langt tilbake i tid. Mm. Og jeg kan jo bare si med en gang, jeg gikk jo på en kjempesmell i den forstand at jeg var jo full av gründeriver. Jeg tenkte, nå, dette skal vi gjøre. Nå skal vi ta tur over hornen. Nå skal vi mose de store de globale milliardselskapene der ute. Ja. Og bringe liksom til markedet en tjeneste som ingen har sett før. Mm. Og ideen var jo knallgod med dette domenet, og med min erfaring, og ikke minst, som jeg skal komme inn på nå, kjennskap til hvem som er flinke utviklere. Mm. Så jeg klarte å få tak i to knallbra utviklere med bakgrunn i Reisegiganten, og vi satt oss ned på Aker Brygge og begynte å jobbe. Mm. Og dette var i februar 2016. Da startet den tekniske utviklingen. Mm. Men jeg vil si, vi fikk mye med oss fra før, fordi dette var utviklere som kunne sakene sine, som har jobbet med teknisk programmering på høyt nivå i mange, mange år som senior developers. Så jeg følte at liksom, vi var godt i gang, vi hadde gode forutsetninger for å gjøre dette her, men det er klart kompleksiteten i det vi skulle gjøre viser seg å være enorm. Ja. Men jeg er veldig glad for at jeg gjorde det likevel. Mm. Jeg hadde jo heldigvis finansiering med meg fra Reisegiganten. Jeg hadde tjent litt penger, de brukte jeg inn i dette her. Ja. Men så tok jo de penger slutt. Ja. Og da tenkte jeg trenger mer penger. Ja.
Og da møtte jeg litt forskjellige investorer som sa til meg, ja, Jason, ok, konseptet ser jo kjempespennende ut. Altså, du skal ut og ta premiumsegmentet globalt med et fantastisk domene, og du har jo gjort det før, i hvert fall i Skandinavia. Ja. Du har en god erfaring, du har track record, entrepreneur of the year, ikke sant? Hva er det å ikke like? Men hvem andre har investert? Så jeg hadde jo ikke noen andre investorer. Nei. Så jeg tenkte, ok, jeg må ut og få meg noen kaller det validerende investorer, noen som forstår seg på segmentet, ja. Og som kan være med å fronte caset. Da gikk jeg til den eneste nordmann som satt i konsernledelsen i SAS på det tidspunktet, Eivind Roald, sjef for Eurobonus. Ja. Og jeg sa til Eivind, se her, dette har jeg tenkt å gjøre, businessclass.com. Korthistorien er at han sa, vet du hva, Jason, dette er spot on. Dette kommer flyselskapene til å elske, for du går rett inn i kjernen av hva som holder flyene i luften. Dette elsker flyselskapene, dette kommer de til å ha også betalingsvilje for. Dette vil jeg være med å investere i. Så det var en drømmesituasjon for meg, fordi den første investoren som jeg approachet, som egentlig hadde litt sånn bakgrunnskunnskap for det jeg hadde lyst til å gjøre, han gikk rett inn og investerte et flersifret millionbeløp. Ja. Og det var en fantastisk start, og etter det så løsnet det investormessig, da fikk vi den ene etter den andre av veldig smarte investorer inn. Jeg fikk inn investor nummer to, var jo Christian Solli Nordborg, som startet Massmobil, som ble solgt for 50 milliarder for et par år siden. Den tredje investoren min har vært CFO i Ericsson og AGA, svenske multinasjonale selskaper, altså en meget smart finansfyr. Og så kom de egentlig på rekke og rad. Nå har vi over 300 investorer. Tore Myrholt har vært med å bygge opp McKinsey globalt. Og jeg er også med meg Martin Beck-Holte, som har vært McKinsey-sjef i Norge, som er investeringssjef i Aker ASA, med Kjell Inge Røkke. Jeg har med meg Hans-Henrik Kloman, som er styreleder i Altor, som forvalter 90 milliarder. Jeg har Maria Syssen Jubråten, som har vært i Ferd. Jeg har... Ja, hvem er jeg ikke har? Altså, det er veldig glad for å kunne si i dag at vi har hentet inn ca. 60 millioner kroner. Mesteparten av de er fra det jeg vil fremheve er veldig gode, smarte, dyktige investorer som har et langsiktig perspektiv på ting, og det er jo det, det trenger vi. Det trenger vi. Du har jo også hentet 28 millioner gjennom Folkeinvest. Hva fikk det til å gå den veien? Ja, det var litt interessant, fordi i fjor sommer, så, eller for å ta det litt tilbake, vi lanserte jo tjenesten vår i februar. Ja. I fjor. 22. februar, faktisk. Vi softlaunchet. Jeg hadde allerede hentet inn litt penger fra før. Så vi ville ta det litt rolig i begynnelsen. Vi ville sjekke at tjenesten fungerte, og så videre. Og når vi følte at, ok, tjenesten, den fungerer den. Nå skal vi kjøre. Og da trenger vi mer penger. Ja. Og da tenkte jeg, ok, hvordan skal vi få tak i disse pengene? Ja, vi kan gå til eksisterende investorer, men så visste jeg jo ikke helt hvordan, fordi det var midt i pandemien, ikke sant? Så jeg visste jo ikke helt hvordan det sto til hos dem, så for å safe den da, så tenkte jeg, ok, nå skal jeg gjøre, den store trenden nå er jo folkefinansiering, crowdfunding. Så jeg snakket med Folkeinvest, og de likte jo caset vårt kjempegodt, og ville bare sette i gang, ikke sant? Og vi synes ideen var spennende, og valgte å gå for de, og for det konseptet. Og det kan man jo si, det tok jo helt av. Vi slo jo faktisk Norges rekord i folkefinansiering i fjor sommer. Og det var litt morsomt, fordi vi hentet inn 28 millioner kroner, langt mer enn det vi egentlig hadde tort å håpe på. og det som er litt artig, synes jeg nå, er at i den måneden vi hentet inn de pengene, så hadde vi 12 000 brukere på siten. 12 000 i hele juni i fjor. Nå, 18 måneder, eller ikke 18 måneder etterpå, men cirka, altså drøyt år etter, så har vi mye mer hver eneste dag. Det meste vi har hatt nå på en dag er jo 25-26 000 brukere på en dag. Altså dobbelt så mye som hele den måneden da vi satte rekord i crowdfunding. Men det vi skal vite er at vi er jo ikke Fin Reise eller Restplass eller Skyscanner eller Momondo eller Kayak. Vi er ikke mass market. Vi går jo for de verdifulle reisende som velger premiumprodukter. De er ikke så mange. Og derfor blir jo, kan du si, det vi opplever nå av trafikk som kommer fra hele verden på businessclass.com,
da opplever vi egentlig den trafikkøkningen som enda mer imponerende. Ref at vi egentlig henvender oss til et mye smalere publikum. Mm. Og det er jo det som er vår ambisjon, det er å bygge opp en global posisjon innenfor premiumsegmentet. Og det har vi tro på at vi skal, vi er virkelig på rett vei. Trafikken øker kraftig, og det som er gledelig er at det er den gratis organiske trafikken som virkelig drar lasset. Mm. Hvor i løpet av hver eneste kalendermåned nå, så har vi besøkende fra hvert eneste land i hele verden. Mm. Bortsett fra Russland da, som vi har boykottet, det må jeg si. Det fikk vi faktisk omtale på CNN for. Vi var første selskap som gikk ut og boykottet Russland. og bare i sammenheng med det, som jeg har sett, hvorfor gjorde vi det? Altså, vi har jo utviklere i Ukraina, ikke sant? Og vi står jo sammen med de hele veien. Ja. Og når krigen brøt ut, så var vi selvfølgelig veldig sjokkert, og det første vi kunne gjøre var å fjerne det russiske flagget på businessclass.com. Ja. Det tok meg en halvtime å gå til den beslutningen, og vi slapp dette ledelsesmøtet for å beslutte det. Ja. Veldig interessant da. Så 2022 har vært et bra år for dere. Trafikken øker, det går så det griner. Og hva er omsetningstallene deres so far i år? Det vi sa når vi hentet inn disse pengene fra Folkeinvest, at nå har vi en plattform som fungerer. Nå skal vi hente penger til å drive markedsføring. Mm. Og det er jo det vi har bevist nå. Mm. Basert på de pengene vi hentet inn, så har vi bevist at vi har en plattform som fungerer i 32 markeder, det vil si for 32 språk og valutaer. Mm. Det vil si at hvis du går i Norge da, så får du selvfølgelig flyselskap direkte, men du får også det vi kaller local content, altså du får tickets, Kilroy, hva vet jeg, altså norske reisebyråer. Ja. Vi er jo en markedsplass, vi skal gi deg et transparent bilde av markedet, av alle leverandører, og være nøytral, kalle markedsplass. Mm. Derfor ønsker vi å ha med alle aktører av betydning i markedet. Ja. Det har vi vist nå fungerer over hele verden. Vi har bevist at vi får trafikk på siden, og brukerne som blir på siden, altså de gjør det de skal. De bruker lang tid, lengre tid enn internasjonale reisenettsider, og bounce rate er også lavere. Bounce rate betyr jo at du faktisk gjør noe på siten, en ønsket handling. Mm. Og det vi ser nå er at det vi ønsker at brukerne skal gjøre, de skal konvertere ut til en bruker. Altså de skal gjøre et søk, og de skal konvertere ut, og det ser vi også. Nå er vi kommet inn i en sånn fase, ok, vi har bevist at vi kan hente trafikk på sidene, vi har bevist at de søker, de klikker seg ut, nå skal vi bygge forretningsmodellen videre. Mm. Vi kommer til å ha en millionomsetning i år, 2022, men det er jo først egentlig når vi nå bygger ut forretningsmodellen videre, at vi skal tjene de store kronene. Og det har egentlig vært modellen helt fra begynnelsen. Vi skal være et reisesøk i bunn, men så skal vi også tilby komplementerende tjenester som reisebyrå. Mm. Og dette har jeg erfaring fra reisegranten, hvor, kall det butikk i butikken. Ja. Når vi lagde et reisesøk på Respass.no, så hadde vi liksom Startur, Apollo, Ving, dette er markedet. Mm. Men så hadde vi vår egen aktør, Solfaktor. Ja. Og der tjente vi 15% versus 3% som vi fikk av de andre. Mm. Så det er fantastisk, altså butikk i butikken. Når du går inn i supermarkedet, så kan du velge mellom alle merkevarene, men noen ganger så kjøper du Eldorado, eller First Price, eller en av de andre. Ikke sant? Og det er det vi ønsker å gjøre med businessclass.com. Ja. Og hvorfor ønsker vi å gjøre det? Hvorfor ønsker vi å bygge opp et kvalitetsreisebyrå? Rett og slett fordi at når du i dag går på en søkemotor, så ender du opp med å bestille reisen din hos et reisebyrå. Men det reisebyrå, de henvender seg egentlig til massemarkedet. Mm. Og den opplevelsen du får som kunde der, den er også preget av at det er noen som fokuserer på massemarkedet. Vi mener at det er behov for et reisebyrå som tar kunden på alvor. Mm. Som kan yte en topp kundeservice til deg, som forstår forskjellen på billettene. Altså, det vi ser for eksempel er at du blir jo charget for bagasje, liksom, selv om bagasje er inkludert i billetten din. Mm. Det er ganske sånne ting for oss til å bli opprørte. Så tenkte vi er nødt til å løse dette her og tilby en god opplevelse som ikke holder kunden for narr.
Så derfor mener vi dette en av de tingene som, som vi skal gjøre nå fremover. Mm. Men jeg har lyst til også å snakke om et prosjekt som jeg synes er utrolig spennende, som ikke finnes i markedet per i dag. Og det er jo at du, når du skal ut og reise, du elsker å reise. Jeg elsker å reise. Ja. Og noen ganger så er du fleksibel, mm. både hvor du skal reise, og også når du skal reise. Ikke sant? Noen er fleksible på enten det ene eller det andre, eller begge deler. Og vi har lyst til å lage et søk for premium som tar dette på alvor, som løser dette her. Som hvor de sier at, ok, jeg kunne tenkt meg å reise til Sør-Amerika, ja, om det er Chile eller Argentina eller Patagonia, altså whatever. Men du er fleksibel, men du har lyst til å oppleve litt Sør-Amerika. Og det skal skje kanskje det årets første måned, januar, februar, mars, og helst business class. Ja, kanskje helst Star Alliance, mm. som du var inne på i sted. Ok, og da, da har vi et søk, og kanskje en klode som gir deg alle de beste dealene. Mm. Og da basert på avanserte algoritmer og data. Altså, vi har nå ansatt en chief data officer, fordi vi tar data på alvor. Det er nå et søk på businessclass.com hvert tiende sekund. Hvert tiende sekund, døgnet rundt, så er det et søk. Det er en enorm mengde data allerede nå, som vi sanker inn, mm. ikke sant? Og lagrer en time, men vi skal lagre det mye lenger, og vi skal bygge databaser hvor denne dataen kan komme til nytte med folk som på jakt etter de beste dealene. Og hvis det noe jeg har hørt fra folk innenfor premiumsegmentet, så er det liksom show me the deals. Jeg vil ha de beste dealene, jeg. Jeg vil ha en markedsplass, en nettside som forklarer for meg hvor jeg kan reise, når jeg kan reise, hvor jeg kan tjene, altså penger spart, penger tjent, ikke sant? Mm, ja. Og det er mitt ønske med business class, og det er den veien vi kommer til å gå nå, hvor vi ikke bare rett og slett er et søk som gir deg pris og kvalitet fra, på den datoen du ønsker, men gir deg mye mer. Også innen hotell, ikke sant? Ikke bare flybilletter, men hotell. Hvor du kan få upgrades, fordi du er kunde hos businessclass.com, så får du noe ekstra. For eksempel nå, allerede nå har vi en deal med Qatar Airways, hvor du får billigere priser på Qatar Airways hos oss enn du får på QatarAirways.com. Og det sier jo litt rann, ikke sant, om hvordan vi fremstår for flyselskapene, og at allerede nå begynner de å få øynene opp på businessclass.com som en god kanal for å distribuere reisene. Mm. Og det er jo det vi ønsker å gjøre. Vi ønsker å være en hub som forener leverandørene av premiumprodukter med de viktigste kundene. Vi skal bli på en måte den the middleman, ja. som gjør at alle blir happy. En win-win. Mm. Hva er største konkurrenten dere har? Godt spørsmål. Jeg vil si på en måte så er det jo andre søkesider. Ja. Men de har jo fokus på mass market, mm. så jeg opplever ikke de som en seriøs trussel. Nei, da er det Momondo og disse her vi snakker om. For eksempel, ja. Fordi vi gir så mye mer til målgruppen vår enn det de gjør. Mm. Og så kan du si, så har du på den andre siden, så har du flyselskapet direkte. Mm. Ja, men det gjør vi jo via våre tjenester også. Mm. For du klikker jo inn på flyselskapet via oss, mm. Også samtidig som vi gir deg mer. Så akkurat nå så føler jeg, litt grunnen til at jeg ville starte med businessclass.com, er jo at jeg så at det ikke var noen som hadde tatt på seg ledetrøya i dette utrolig verdifulle markedet internasjonalt. Mm. Og dette synes jeg er kjempeparadoks. Og så se på trafikkveksten vår nå, hvor vi har 500 000 brukere innen desember, og vi har 1 million brukere innen september neste år. Og når vi har kommet dit, så mener jeg veien til 10 millioner brukere, den er ganske kort. Det er mye vanskeligere å komme til den første millionen enn å komme fra 1 million til 10 millioner. Fordi da har investorene begynt å forstå at, vet du hva, businessclass.com, det er et selskap som er på vei. Her er det bare å bygge lag på lag, sten på sten, og putte mer penger i. Altså jeg leste jo her nå forrige uke. Husk at det internasjonalt så har travel aldri vært hottere. De store flyselskapene, samt Airbnb, Expedia, Booking.com og så videre, de har aldri tjent så mye penger som nå. Mm. Så vi egentlig rir nå bølgen på en global trend. Og det er klart, det er jo for norske investorer og sånn, så kan man tenke, ja, men nå har jeg tatt penger på Flyr, jeg har tatt penger på Norwegian, jeg har tatt penger på SAS, ikke sant? Men internasjonalt så er det et helt, helt annet bilde. Så nå tegner seg det er bra for oss. Og det er virkelig en ketchup-effekt uten sidestykke.
stykke, som vi nå ser etter pandemien. Folk skal ut og reise, selv om prisene er et doble eller tredoble av normale priser. Ja. Det ok, så du har men du har Momondo og disse her som er på en måte, du kan klikke at du skal fly business class. Ja. Så det er et produkt som ikke konkurrerer direkte. Altså skal du ha kjøpe en EasyJet-billett, så må du gjerne bruke Momondo, men skal du ut og reise seriøst, så er det businessclass.com. Ja. En ting som jeg har bitt meg merke I, nå har jeg ikke flytt så vanvittig mye business rundt forbi, men vi fløy jo ganske mye forskjellig, så jeg har jo, vi har flytt en del business da, på de forskjellige. Og I alle fall når jeg skal fly nå med kona, av og til, så når vi skulle på bryllupsferie I fjor, så skulle vi fly business da. Og da ser jeg bare at meg selv, at jeg går inn på YouTube, og da sitter jeg og kikker, på business class flights av disse her som tester forskjellige seter, forskjellige selskaper og så videre. Det en ting som jeg har tenkt på ved flere anledninger, at du ser egentlig ikke helt, du må gjøre en ekstra jobb for å se hvilken maskin dette, hvor gammel den, og hvilket sete får du her, og hvilket amenities. Det jo noe du vil gjøre på business class, du ser jo hvilken, du har mye mer informasjon på business class. Det jo noe som jeg tror disse her med smarket ikke får med seg I det hele tatt, for det, der jo mye mer et sete. Mm. Hva har du tenkt, har det vært bevisst at det tilbyr mer informasjon der? Ja, altså du kan si helt fra tidenes morgen, holdt jeg på å si, så skjønte vi at det et veldig kompleks verden vi beveger oss inn I, for det er som sagt, det ikke bare A til B, du skal ikke bare Oslo til Stockholm eller Oslo til London på en flight som var inntil 2 timer, det en mengde variabler som teller inn på en total opplevelse. Mm. Og vi har jo forsøkt å lage veldig komplekse algoritmer som tar hensyn til veldig mange faktorer, inklusiv for eksempel utslipp på den flyvemaskinen som blir brukt I dette tilfellet. Mm. Og for eksempel, jeg har sett på det meste besøk på businessclass.com, så har jeg sett nærmere 20 000 søkeresultater på en enkelt flyvning. Mm. Og tenk deg så mye data, tenk deg så mange forskjellige flyvemaskiner som blir brukt. Nå det ikke 20 000 forskjellige ruter, men likevel, det veldig mange forskjellige flyselskaper med forskjellige reiseruter og via, slik at vi ønsker å lage algoritmer som klarer å oversette da, alle disse dataene til en kvalitetsscore. Ja. Som skal gi deg en litt bedre forståelse av hva får du for pengene. Mm. Ikke sant? For eksempel, du flyr business class fra A til B, men det koster 20 000 med Turkish Airlines, og så koster det 60 000 med Singapore Airlines. Altså, hva forskjellen? Hva den opplevde forskjellen? Mm. Hvordan kan du forsvare overfor deg selv, eller din arbeidsgiver bruke 3 ganger så mye på den ene ruten fremfor den andre? Ja. Det for I dette eksempelet her, så det ikke så rent lett å forsvare. Nei. For du kommer deg fram med Turkish også. Ja. altså, disse produktene utvikler seg jo hele tiden. Mm. Og det vi ser nå jo for eksempel at Switter kommer også I business class. Mm. Og da tar vi hensyn til det I disse algoritmene. Altså, det business class og Switter, så får du en høyere kvalitetsscore. Ja. Først så gjorde vi dette på first class, mm. som vi også har. Ja. Men nå gjør vi det også på business class, for flere og flere kommer med switter. Det var Qatar Airways som var først ute, ja. Men nå kommer jo Lufthansa og etter hvert flere andre med mer privacy. Da. Mm. Og da skal vi ta hensyn til det. Apropos YouTube, så kjenner vi jo veldig godt Sam Chewy. Han har vi blitt en god venn med, ja. Som veldig stor på YouTube, en av de største. Og han digger faktisk satsningen vår, så jeg skal ikke si for mye høyt om det, men vi snakker om å jobbe litt sammen. Ja, det veldig interessant da, for det jo et, I alle fall for forretningsreise, det kanskje et eget segment for så vidt, for da det vel et av parametrene å komme fram utvilt. Mm. Men sånn som for vår del da, når vi skulle fly business, og for kanskje mange andre som kanskje ikke gjør det så ofte da, så det jo mye informasjon du har lyst til å ha før, for det å fly business en opplevelse I seg selv. Mm.
Så jeg tror det er et veldig bra grep dere tar. Og vi satser jo veldig mye på innhold. Ja. Altså, vi har jo en redaksjonssjef som har jobbet hos oss i over 2 år nå. Ja. Og Varun Sharma, han hadde jo 15 år. Han er faktisk en av de som har reist mest, eller bodd på flest femstjerners hotell i verden, hvis ikke han er den som har bodd. Han har bodd på 2500 femstjerners hotell. Ja. Det sier litt. Ja, det sier litt. Da skal da mange reise det i året. Ja. Men dette var livet hans i 15 år, ja. Hvor han hadde dette TV-show som heter Inside Luxury Travel, som selv den dag i dag sendes på Prime TV, på Amazons TV-kanal. Mm. Men han jobber for oss for fulltid. Og han har et team på nå 12 skribenter, så det sier litt om hvor mye businessclass.com nå satser på innhold. Mm. Altså vi skal bli en powerhouse og det å kunne tilby informative artikler, reviews ikke minst, slik at du som reisende skal kunne få travel guides, airline reviews, hotel reviews, best places to eat, altså you name it, liksom. Altså, hvis du skal et sted, så skal business class kunne være en inspirasjonskilde. Mm. Ikke bare et søk på flybilletter og hotell, men du skal også gi deg det du trenger å vite, slik at du slipper å gå andre steder. Ja, ja. Veldig, veldig interessant. Så det blir en på en måte en, ja, du blir nesten et lite mediehus i seg selv også. Ja, vi gjør det altså. Det er det som er vår ambisjon også, selv om det er klart at vi skal ikke glemme hvorfor vi egentlig er i markedet. Men vi har valgt en helt annen approach enn de andre søkemotorene som vi nevnte i stad, som ikke satser på content. Ja. Vi satser veldig mye på content, men det er klart at det spiller jo andre fiolin, fordi vi er et søk, ja. Og etter hvert så skal vi være et reisebyrå i kombinasjon med søk, men innholdet er der, og det er en viktig del av det vi ønsker å kommunisere, fordi man reiser jo ikke hele året. Altså du og jeg gjør det, men ikke alle gjør det. Nei, ikke så mye lenger, men ja. Nei. Nei. Og da gjelder det å på en måte være litt til stede i folks bevissthet, da. Og da er jo content en veldig fin måte å gjøre det på. Ja, det var jo et ordtak i mediebransjen her for et par år siden, og det var content is king. Ikke sant, riktig. Det gjelder for oss. Jason, hvor er restplass om 5 år? Restplass? Nei, restplass sier jeg. Hvor er businessclass.com om 5 år? Ja, godt spørsmål. For det første, restplass lever i beste velgående. Ja. Og det er absolutt bare å bruke restplass. Fantastisk fin tjeneste som betyr mye for meg fortsatt. Det som er litt morsomt med restplass, får jeg bare si det, det er at restplass etter pandemien har det klart seg kjempebra, ja. og ser nå verdien av et tungt merkenavn som er bygd opp i mange år. Ja. Og nå slipper du å bruke penger på marketing. Ja. Veldig, veldig gøy å se. Så restplass, det er all good. Businessclass.com har jeg virkelig tro på skal kunne bli en stjerne på himmelen innenfor reiseliv. Altså den nye stjernen. For det første tenker vi at absolutt med den traction vi ser at vi har nå, så har vi muligheten til å bygge opp en posisjon som ingen andre egentlig har forsøkt å ta. I hvert fall så finnes det ingen ledere der ute. Der mener vi at vi er på god vei. Mm. Vi skal bare bygge lag på lag, sten på sten. Og om 5 år så har vi bygd en tjeneste som alle kjenner til, i hvert fall alle som flyr premium. Akkurat som vi var det i gamle dager med restplass.no her i Norge, så skal vi ha den samme merkekjennskapen globalt. Mm. Og hvis du ser nå hvordan for eksempel USA er nummer 1, uten at vi bruker ikke 1 krone på trafikk i USA, men allikevel er USA nummer 1 for oss når det gjelder gratis organisk trafikk. Det er masse amerikanere som kommer hver eneste dag på siten. Når jeg legger meg på kvelden, så ser jeg, der går trafikken opp, for det er amerikanerne som kommer til businessclass.com. Mm. Og en av mine investorer, Alan Liebman, som var toppsjef på One and Only Hotels, veldig kjent hotellgruppe, han sa jo til meg, Jason, the name alone is gonna make it big over here. Mm. Og det har jeg tro på. Ja. Så her er det bare å se inn i glasskulen, eller krystallkulen, og fortsette å gjøre en fantastisk jobb. Nå er vi 10 heltidsansatte,
Og det er talenter, altså. Det er håndplukkede folk fra øverstille, folk som jeg kjenner. Og nå har vi på vei inn en COO, som er en helt fantastisk ledestjerne, som har vært med å bygge opp noen av verdens største reiseselskaper globalt, som nå faktisk velger å joine businessclass.com. Det kan jeg ta med deg senere når den er helt i havn, men vi er enige, ja. Så det skjer nå. Mm. Kult. Veldig, veldig, veldig interessant og veldig kult. Bare før vi gir oss, hva er den beste businessclassen i verden? Du, etter hvert så er det jo mange som er bra, og det er klart, høyt oppe der så har du jo Singapore Airlines, ja. Og så har du jo selvfølgelig disse suitene til Qatar Airways, som er også veldig bra. Ja. Så, men ellers så heier jeg egentlig på alle som vi vet nå investerer mer enn noensinne i premiumproduktene sine, så konkurransen blir jo beinhard, men det blir fortsatt ikke lett for deg som forbruker å finne ut hva du skal velge, og det er derfor du må bruke businessclass.com. Ja. Men hvis du måtte valgt ett? Ja, da tror jeg velger, siden vi har et veldig godt tett samarbeid. Nei, vet du hva? Ok, vi sier Singapore Airlines. Singapore, ja. Vi fløy de via Bangkok. Ja. Er du enig der, eller? Hva sier du? Jeg er veldig fornøyd med Singapore. Altså. Vi fløy de en gang til Sydney da, via Bangkok. Ja, nettopp. Det var meget bra, altså. Så, nei. Veldig trivelig, veldig interessant. Lykke til videre, og tusen takk for at du kom, Jason. Tusen takk, hyggelig.